Først og fremst betyr BPA for meg at jeg har kunnet begynne å gjøre ting som jeg ikke gjorde før. Jeg har fått den hjelpa jeg ikke fikk før. For eksempel de bøkene eller tidsskriftene som Heidi hjelper meg å lese. Uten BPA så hadde jeg ikke lest det. Da hadde jeg holdt meg til de lydbøkene som var lest inn spesielt for blinde. Og sånn var det faktisk med posten min også, fordi jeg samlet posten i store hauger. For jeg hadde ikke hjerte til å kaste det, liksom. Og så fikk jeg hjelp av en eller annen naboene til å plukke ut regningene så de ble betalt. Og så ble det andre liggende. Fordi jeg tenkte, jeg har jo lyst til å lese det en gang, men det ble jo aldri til det. Sånn at dette har utvidet veldig min horisont på mange måter, da. Sånn som med trening også. At jeg bruker assistent til hjelp i forbindelse med går og svømmer iblant. Jeg hadde ikke kommet til å gå og svømme hvis jeg ikke hadde hatt en assistentordning. Heidi hjelper meg mye når det gjelder lesing og bøker og blader som jeg har lyst til å lese. Og det kan være sånn som i dag at vi skal gå i en bokhandel. Og i tillegg så leser Heidi, hun leser inn materiell for meg på kassett. Da sitter hun hjemme og jobber alene. Så det er også et eksempel på at denne ordningen gir veldig mange forskjellige muligheter. En reise, et savn, en stor kjærlighet. Det er overskriften da. Så er det en del tekst her jeg kan begynne å lese. Ja. En verdensberømt forfatter opplever at hans kone, krigskorrespondenten Esther, forsvinner sporløst. Har hun reist frivillig, eller er hun blitt bortført? Selv om tiden bringer ham ny kjærlighet og større berømmelse, kan hovedpersonen likevel ikke fri seg fra savnet. Ønsket om å forstå hvorfor Esther forsvant blir gradvis til en besettelse. Dette blir hans Sahir. Du kan stoppe der, tenker jeg. Ja. Jeg har altså da 4 forskjellige assistenter, som jeg da har håndplukket. Det er forresten en veldig interessant bit det med ansettelsen. Der er det utrolig viktig å være veldig klar på hvilken hjelp jeg egentlig trenger, og avtale på forhånd sånn at vi faktisk har kjemien og vet at det stemmer før ansettelsen. Og når jeg da for eksempel kanskje skal i et møte, la oss si på onsdag formiddag. Det kan hende det kommer brått på, og så trenger jeg ledsagerhjelp i forbindelse med det. Så har jeg da flere assistenter å velge mellom. Så kan jeg ringe og sjekke ut, er det noen av de som er ledige akkurat da. Og så det betyr at dette er veldig, veldig fleksibelt. Jeg har full kontroll over ordningen, og som sagt, jeg er kjempefornøyd. Og jeg har faktisk inntrykk av at ikke så veldig mange blinde kjenner så mye til ordningen. Og jeg må si at for meg så har det betydd en helt ny frihet.